Det er sånn at jeg burde ha vært... Burde jeg være redd nå, eller? Nei, det er dritt. Hahaha! Jeg har ikke hørt hva som skulle gjøre, men jeg står på gårdet da. Jeg kjenner jo ikke en gang i en karm. Nå er det, og vi må til den 5. jenta i testa.